Politiet har vært med på denne kvelden her på Pensjonistforeningen for å fortelle hvorfor det er viktig å anmelde forhold når du blir utsatt for svindel. Grunnen til det, det er at vi ønsker å komme denne svindelen til livs, og da trenger vi opplysninger om alle svindeltilfeller. Det kan være i de små sakerne at vi finner spor etter svindleren som gjør at vi klarer å ta dem. I denne forbindelsen så er jo politiet også etablert et nytt senter på Gjøvik som skal jobbe akkurat med svindelsaker for å bedre oppklaringsprosenten. Det er en veldig stor del av kriminalsakerne i Norge har jo etter hvert oppi svindelsaker. Så det er noe vi må gjøre noe med. I dag har vi vært inn mot Pensjonistforeningen her på Åbiten og snakket om svindel. Vi var så heldige å ha med oss politiet på det. Det handler rett og slett om å informere om svindel og jobbe litt forebyggende, da. Og forklare hva det er til trender og hva det er som skjer i svindelverdenen.